Hei, nå skal det handle om firkanter. Og litt forskjellige typer firkanter. Hva som kjennetegner de egenskaper. Og så skal jeg vise litt tydelig hva det betyr sånn i praksis. Hvordan de ser ut, hvordan de forandrer seg. Du vet sikkert en del om firkanter fra før, men jeg tror det sannsynligvis blir en del ting i filmen her som du ikke visste fra før. Eksempel på noen firkanter her. Dette her er nå nesten et kvadrat, men ikke helt. Til og med den her er en firkant, selv om den ser litt rar ut. Og det eneste som skal til for at en figur er en firkant, er at det er fire rette sider. Det er ulike navn på sånne firkanter. I tillegg til firkant, det finnes trapes, det finnes parallelogram, rektangel, rombe og kvadrat. Jeg skal vise denne figuren til venstre her til å demonstrere litt mer. Så da bare sletter vi de andre. Og så fjerner vi disse. Her skal jeg endre litt på figuren underveis, så da må jeg ha de fire hjørna å kunne bruke. Her for eksempel, altså som sagt, en firkant er hva som helst. Den kan se veldig merkelig ut på alle mulige måter. Sånn her. Men det er alltid en firkant. De som er litt observante vil kanskje ha lagt merke til at det er noe litt spesielt her. Nemlig at disse to sidene, to motstående sider, de er parallelle. Uansett om jeg endrer og drar ut firkanten her for eksempel i begge alle mulige retninger, så ser vi at de to motstående sidene her er parallelle. Derfor er dette her ikke bare en firkant, men det er også et trapes. Et trapes, det er en firkant der to motstående sider er parallelle, enkelt og greit. Så dette her er både en firkant og et trapes. Den neste varianten av firkant, da trenger jeg vinklene i de fire hjørnene her for å demonstrere det. Og det er nemlig et parallelogram. For at en firkant eller et trapes skal være et parallelogram, så må for eksempel som her, to og to motstående vinkler må være like store. Her ser vi det. Så dette her er fortsatt et parallelogram. Og det ser sånn ut. Og det er også fortsatt et trapes. For som vi husker, et trapes, da er det bare to motstående sider som er parallelle. At to andre sider også er parallelle, og at noen vinkler er like og sånn, det gjør ikke at det slutter å være et trapes. Så det er fortsatt et trapes, i tillegg til parallelogram. Så vi kan si at et parallelogram er en mer spesifikk variant av en firkant. Det er litt flere ting som må være oppfylt for at det skal være et parallelogram. Så, altså, parallelogram, to og to motstående sider er parallelle og like lange. Og to motstående vinkler er like store. Nå er det ulike tall her, ser du, men det er 128 og 127, men det er fordi det er slått av desimalene, så det blir rundet av litt grann feil. Sånn. Den neste figuren som ligner på et parallelogram, men er enda litt mer spesifikt, det heter rombe. Og det som kjennetegner en rombe, er at i motsetning til parallelogram, så skal alle fire sidene være like lange. Da kan jeg vise lengden på alle sidene her.
Og hvis vi tar den ned til sånn for eksempel, alle sidene er lengde 6, uansett hvordan jeg vrir og vender på det. Ja, sånn i alle fall. Da er dette her en rombe. Det kan være vridd både til høyre og venstre og alle retninger, men det er fortsatt en rombe. Så det er et litt spesifikt parallelogram. Sånn for eksempel, nå er det ikke lenger en rombe. Nå er det kun et parallelogram. Men altså, ikke glem, selv om dette er en rombe, så er det fortsatt et parallelogram. Og det er fortsatt et trapes. Og det er også fortsatt en firkant. Det neste jeg skal vise blir et rektangel. Det er nå en av de vanligste. Den kjenner dere kanskje. Da lager jeg til et rektangel her. Sånn. For eksempel. Nå må jeg få til vinklene så det blir nøyaktige. Alle vinklene skal være 90 grader. Og to og to motstående sider skal være like lange. Og hvis alle vinklene er 90 grader, så betyr det automatisk også at de to motstående sidene blir parallelle. Så det er et rektangel. Og det kan være noe sånn. Eller ulike andre varianter. Og så til den siste, mest spesielle figuren. Den mest spesifikke, men kanskje også en av de vanligste. Det er kvadrat. Et kvadrat er mye likt et rektangel, men alle sidene skal være like lange. Så da er dette her et kvadrat. Men det er fortsatt et rektangel også. I tillegg til å være et kvadrat. Det er fortsatt en rombe. Det er fortsatt et parallelogram og et trapes. Og det er fortsatt en firkant. Sånn, det var det.